Jeg har funnet at vi egentlig har hatt litt for lite religion under den sendingen her. Oi. Ja, alt for lite religion. Og det var så mye for i, vet du. Tro meg, folkens, det religiøse dere skal ikke slippe unna med evig tid. Men det har skjedd noe siden sist. Jeg kom til å finne en sak når jeg ler som etter. Og det har fått veldig stor oppslag. Det at statsministeren, hvertfall som de har referert i avisen Dagen, statsminister Stoltenberg hadde refset tolkelsen i Stortingets spørretime. Ja vel. Det der, hva heter den forbannede debatten der? Spørretimen? Jep, etter noe Torkelsen har sagt, det jo faen. Torkelsen? Ok. Men uansett hadde jo da KrF-leder Knut Arne Hareide utbrytt et historisk halleluja. Ja, den ja. Og selvfølgelig, dette her, jeg leste jo kommentatorfeltet i avisen Dagen, og det her var jo fantastisk hvordan de klarte å formulere det her. Ja, snart skriker vel Al-Akbar. Ja, åh, gud hjelp. For hele Stortinget er så stort fylt av islamister. Ja, det er, og hva hvis noen hadde gjort det, liksom? Hva, og da er det situasjonens ende vært her. Så vidt jeg vet, det er en sånn arabisk vers. Men skjønner du, betyr ikke det at Gud er stor? Jo, det betyr akkurat det samme. Halleluja er jo noe akkurat det samme. Det betyr akkurat det samme. Ja, visst. Hadde man skrevet død over de vantro, så skulle jeg kanskje ha forstått at det hadde kanskje vekket reaksjoner. Ja. Og det her ble tatt om det at alle aviser for å være noe spesielt. Ja. Vi vet at Knut Arne Hareide er kristen. Ja. Og vi vet at ting de skriker i tid og uttid er halleluja. Ja, og i et... Men altså, det var jo greit da, på å si argumentet, eller til det den kom med der. Jeg vil si at det var hjertens veldig enig i hva Stoltenberg sa. Ja. Så, men altså, i et land med religionsfrihet, så er det selvfølgelig lov å rope halleluja i Stortinget. Det er selvfølgelig det. What's the big fucking deal? Jeg skulle sa at han har stor for det, så. Ja, altså, det er jo... Hva er greiene, er det som... Satan! Joho! Du er godhjert nyhet! Ja! Kom igjen, Satan! Satan! Du får høre om vi hører Satan på radioen, og så videre. Det er vel en for religionsfriheten det også, tenker jeg. Så det kjennes du... Nei, men altså... Det her går inn i rekken av alt det som Arne Hareide gjør, ja. Som egentlig er ganske ut, sånn... Ja, ja. Hei, se! Ja, kjæreste! Ja. Vi har kysset! Ja. Vi har gjort sånn alle... Han har smeltet på tjukke nå. Og det ble jo en... Det var jo en debatt i... Det er sikkert der skal jeg kalle via mest, Jørgen. Ja, ja. Det var jo en debatt i om hvor mye sånne her permisjonsuker han skulle ta og sånn. Det ble en digresjon i en annen debatt, så han får veldig mye sånne der... Sånn som vanlige mennesker gjør. Ja, og eneste han oppnår med dette her oppe av lue, er selvfølgelig, jeg skjønner at disse her kvene i KrF blir sikkert rimelig fuktig i trusen av å høre han rope halleluja i Stortinget. Det skjønner jeg jo. Men det får ikke noe større, særlig større konsekvenser enn det, for å si det sånn. De prøvde vel å generere noen klikk på dette, eller for å spille på den stereotypen da, som har som sånn veldig evangelistisk type, ja. Satt opp mot de andre politikerne der, altså. Men jeg synes dere, det er helt greit at vi har fyr som sier halleluja på Stortinget. Aye. Alle tid vi lar horekunder gå der inn og kalle seg seriøse politikere. Så jeg synes vi skal hengs opp i Hareide. Nei, sant. Hvis ikke horekunder, horebukker og grisefanter og fyrlykker og syfilis sprengte mennesker skulle ha kalt seg seriøse politikere og kunstnere, så hadde vi jo kalt noen igjen. Nei, det har ikke vært mye spennende, så det skjedde gitt. Så det er jo, men det er jo... Stor del av nasjoner er skapt av umoralske svin, hvis du egentlig vet det. Det er det, men altså, det er jo et hykleri, så skal man plutselig ta avstand fra det igjen, da. Så det er jo... Jeg skjønner ikke en FRP-politiker fra Telmar som du egentlig refererte, så... Ja, som ja. Som er veldig glad i biler og vei. Det kan vi ta noen gang. Ja. Ja. Nei, halleluja. Halleluja, folkens. Ja. Halleluja, Hareide. Halleluja. Ta deg en øl til, halleluja. Og vi spør deg. Halleluja. Ja. Nemlig, halleluja. Ja, akkurat nettopp dem. Jesus, frem med køller, her blir det halleluja. Oh, Jesus fucking Christ.